Ser han, det offside på Stølås, det ikke. Det jo en kjempepass fra Bråtveit. Legger det til rette. Er det mulig? Det sant hva jeg ser? Herre min hatt! Bråtveit med tiden assist til Stølås, som legger den til rette. Og Ibrahim, hvordan går det der, han? Det skal ikke være mulig!